Ja, da kommer du nok i vei. Det er kjølig med vei som går ned. Det er jo fryktelig trivelig. Ja, vi ser jo der. Og hun skal spåle og sprengleke etter Mekkalplassen i Folldala. Og så nummer to kommer Nøkken danser. En gammel vals. Marius Nytrøen fra Vingelen. Vær så god.